Mitt navn er Bernt Christensen. Jeg er prosjektleder for Kapellprosjektet. Blir ofte kalt kapellmester, en fullstendig umusikalsk kapellmester. Og jeg jobber med å bringe kirken ut til folket med brukapeller og gatekapeller og torgkapeller over hele landet. Og det er spennende, for kirken må gå ut til folket. Vi må gå ekstremt langt inn for å møte Jesus, og ekstremt langt ut for å møte mennesker. Da er vi jordens største under, ellers er vi jordens største plunder. Og det er viktig, altså, å komme ut med budskapet. Og dette programmet her, og alle programmene jeg skal ha her på Visjon Norge, det er under titlen «Himmelen er åpen». Og det er rett med saken «Himmelen er åpen». Guds liv og Guds kjærlighet kan flomme mot oss og ned i våre liv. Og det er viktig. For mange år siden var jeg på Otta i Gudbrandsdalen, og der var det avduking av Pillarguri-statuen. Wenche Foss holdt det glitrende avdukingstale, men det var et skår i gleden. Regntunge skyer hang over Gudbrandsdalens vakre fjell. Og vi sto der i silregnet og hørte på en skotte som begynte å spille Amazing Grace, sangen om den åpne himmel. Og det var så vakkert. Og snart kom flere sekkepiper med i sangen om den åpne himmel. Og så plutselig hører vi en trompet fra gardemusikken som faller inn sammen med sekkepipene. Og hvis du har henført og lytte på dette, det er så nydelig. Så plutselig, før noen vet ordet av det, så setter hele gardemusikken inn, sammen med sekkepipene, i sangen om den åpne himmel, Amazing Grace. Og i samme øyeblikk det skjer, så brister skylaget, og sola flommer nedover oss. Det var som Gud ville skrike til oss, himmelen er åpen. Og det er det som er saken, himmelen er åpen. Og jeg opplevde første gang at himmelen var åpen, var jeg 17 år gammel. Da jeg ble født, så var min morfar, som jo var sentralkristen i Tønsberg, han lå på det siste, han hadde fått kreft, og levde bare 3 måneder etter at jeg var født. Men han sier, jeg må ha den nyfødte barnebarnet mitt oppe i senga mi, og det gjorde noe da barn for meg, og velsignet meg, og ba meg at jeg måtte bli kristen. For ingen av barna til min morfar var å bli kristne. Så ba han i hvert fall at barnebarnet måtte bli kristen. Og 17 år etterpå, da gikk den bønnen i oppfyllelse. Da var jeg på et møte i en kristen klubb i Tønsberg, og da kom Ivar Ruud, som den gang var student. Han ble senere sogneprest i Trefoldige kirken i Oslo. Han hadde med seg en del andre studenter ned til Tønsberg, og de hadde møte i den klubben jeg gikk i. Og de andre studentene var blant annet Berge Furre, og Sigurd Oseberg, og Steinholt. Men det var Ivar Ruud som vi hørte på. Han hadde en fantastisk evne til å formidle Jesus. Og så kjente vi alle sammen at han var så glad i Jesus. Og jeg kjente jeg fikk så lyst til å bli kristen, men jeg torde ikke. Jeg fikk så vanvittig lyst til å bli en kristen, men jeg torde ikke. Så sier jeg til Gud, du må gjøre noe så jeg kan tore å bli kristen. Og da sang vi en sang som ikke brukes så veldig mye i dag, dessverre. Den heter «Kor mykje stort, kor mykje gildt, kor mykje herligdom. Det er unge fær som kjem til Gud og tidlig vender om». Det er en sang av Mathias Orheim, og når vi kommer til fjerde verset der, da synger vi «Lat andre seia kva dei vil, med dregn og like vil, til livsens land, for dermed veit er fridom og forskjell. Og kraften vi finn, på kne for Gud og strå i striden her, så lat den spotta kven som vil, vår Gud, vår frelser er». Da sa ja, Jesus, nå tør jeg gir livet mitt til deg. Her for en 3-4 uker siden så sier Gud til meg at jeg skal dra til Melsomvik og være med på et møte der. Og på det møtet så møter jeg en som forteller om hvordan han blir kristen, og det er Olav Haaland. Og det gjør enormt inntrykk på meg, det han forteller. Og da bestemte jeg meg at jeg vil ha med han på disse programmene her. Og han er med meg her i dag. I dag kommer altså Olav Haaland, neste gang så er det Per Arne Dahl, den nye biskoppen i Tønsberg, så det blir veldig spennende. Men Olav, hvordan var du opplevde dette møtet med Gud? Det må du fortelle om. Ja, det var veldig spesielt, Bernt. Ja, for du har ikke vært kristen i hele ditt liv, du? Nei, jeg ble kristen for 1,5 år siden. Ja. Så møtte jeg Jesus i alder av 63 år. Ja. Så fikk jeg endelig lov å oppleve den fantastiske ting og bli kjent med Jesus. Ja. For kona di, hun var kristen? Hun var kristen, ja. Ja. Hun har vært kristen i hele vårt ekte. Vi har vært gift i snart 45 år, og hun har vært en som har bedt for meg. Aha. Hver eneste dag. Og ville ha med deg på møte, men det ville ikke du? Nei.
aldri vært. Jeg hadde faktisk ikke behov for Gud, kan du si. Nei. Veldig enkelt. Jeg er vel et speilbilde av de menneskene som lever i dette landet. Ja. Vi er så oppfylt av alt materialismen, humanismen, ja, egoisme, at det er det som styrer din og min hverdag. Ja. Og du var aktiv i Arbeiderpartipolitiker, var ikke det? Jeg var det. Jeg var aktiv faktisk i 40 år i Norsk Arbeiderparti, før jeg valgte å melde meg ut her for sikkert et par år siden. Og du gjorde det, ja. Ja. Og det var vel av to grunner. Det ene, jeg har alltid vært en stått veldig sterkt i forhold til jødene, kan du vite. Israel, kan du vite. Der har jeg stått veldig sterkt. Og det begynte å skli veldig ut i senere år. Og jeg valgte det. Å gå ut av partiet da. En annen grunn, det var vel at jeg så vel at det var ting her i dette samfunnet som var i ferd med å skje. Vi var i ferd med å råtne opp og rot. Hele samfunnet var i oppløsning. Det var snart ikke noen verdier igjen i dette. Du vet, når verdiene forsvinner, så råtter vi. Ja, ja, det gjør det. Helt avhengig av verdier, altså, de må ligge i grunnen for hele samfunnet. Ja, ja. Gjør ikke det, så blir alt ødelagt. Ja. Og jeg valgte liksom bare å kutte ut helt, og jeg gikk, skal vi se, det er vel sikkert et par år siden, så ble jeg pensjonist. Og jeg visste faktisk ikke hva skal jeg gjøre i dette livet. Ikke har jeg vært noe flink med hender eller noen ting. Ikke var jeg interessert i å lese. Og kona mi sa vel bestandig det. Ja, hva skal jeg si nå? Han sitter vel der hjemme og sitter og trykker på den TV-en. Og tar seg et glass øl og et glass vin som han har pleid å gjøre når han hadde fri. Ja, ja, det tenkte jeg. Men dette ville tydeligvis Gud noe helt anmerkende. Han ville helt sikkert noe annet. Totalt anmerkende. Jeg kan også si det, jeg har hatt en mor som lever en dag i dag. Hun er 84 år. Hun har også bedt for meg hver eneste dag i over 60 år. Ja. Så for henne var det veldig stort at dette valget. Men det som jeg vel kan si som har gjort det store forandringen for meg, det var at bestemte oss, både kone min og jeg, vi skulle reise på en tur til Israel. Kan du? Ja, hun ville ha med deg dit. Hun ville ha, men ikke uten at det var noe i sammenheng med en kristen reise. Og jeg har sagt at det er ikke aktuelt for meg å reise i noen kristen sammenheng. Nei, nei. For jeg vil ikke høre halleluja-hyling, og folk står og hyler og skriker, ikke sant? Og tilber noe som ikke jeg er interessert i. Ja. Men så var det slik at jeg satt og skvisset rundt på disse her TV-kanalene, og det har jeg gjort veldig mye i smug, kan du si, mens hun har vært på møte. Mm. Og det har vært noen Israel-program og litt sånn forskjellige andre program, og blant annet noe fra Evangeliesenter, Ludvig Carlsen, kan du si? Ja, ja, ja. Det er han fascinert meg veldig. Han er en fantastisk fyr. Veldig fin. Det er ingen som har betydd mer i det moderne Norge enn Ludvig Carlsen. Amen, amen, ja. Så jeg satt og smugtittet litt der, sånn at det var vel noen som begynte å gjøre det i meg, kan du si, å bevege seg i meg. Men hver gang kona kom hjem, så var det av med TV-en og på de vanlige statskanalene som vi hadde. Vel, sånn. Men nok av dette ble slik at det skulle annonseres en tur til Israel på høsten i 2012, i oktober-november. Og dette var i kristen regi, og det var noe ved det kan, som fascinerte meg veldig, og jeg, spontant som jeg er, så sier jeg, så ble det med, der reiser vi, der reiser vi, kan jeg. Og kona mi ble jo kjempeglad, ja, men som jeg sier, på en beting, jeg vil ikke høre noen ting om Gud, ikke sant? Nei, det er klart. Du får gå og surre som du vil, men jeg går og surre for meg selv, kan du, ja. Ja. Og det var greit. Vi ble inne i det, og turen ble arrangert i oktober. Og vi kom ned, og jeg kjente det var merkelig når jeg landet på den flyplassen. Det var en indre ro. Og vi skulle bo ned ved Genesasjøen, ved Tiberias. Ja. Og jeg gikk av gårde en dag opp i Tiberias og skulle kjøpe noe vann, kan du si. Og det var varmt, veldig varmt. Og så ble jeg virkelig dårlig. Jeg hørte stemmer oppe i hodet, jeg hylte og det skreik, og jeg hadde kjempesmerter, kjempesmerter. Ja. Ja. Og jeg går fra Tiberias opp mot hotellet, og det er nesten sånn som Paulus gikk på vei til Damaskus. Ja. Og jeg banna og hylte og skreik noe forferdelig, kan jeg si. At det var så ubehagelig. Og det var masse mennesker som jeg hylte, jeg trodde at jeg ble gal, altså. Ja. Så sier det, så ropte jeg ut, jeg følte det var noe,
Er det noe Gud, ikke sant? Ropte jeg til Gud, ikke sant? Finnes det noe Gud, ikke sant? Så må du vise det for meg. Og jeg skrek ut, ja. Og hvis det er så, ikke sant? Så hvis det finnes noe Gud, ikke sant? Så skal jeg overgi meg. Da skal jeg ta imot Jesus som en frelser. Ja, men så kom det samtidig opp for meg at jeg skulle bli døpt samtidig. Jeg hadde registrert i programmet som vi hadde på denne turen at det skulle være dåp dagen etterpå. Tok kontakt med de som arrangerte denne turen og sa at ok, i morgen kunne jeg tenkt meg å bli døpt, kan du? Ja. Og jeg sa ikke noe mer, men at en betingelse, ikke sant? Jeg skal bli frelst og jeg skal bli døpt samtidig. Hvis ikke, hvis jeg ikke får den fulle pakka, så er det ikke aktuelt. Greit, ble det sånn. De satt i noen andre møter, og jeg stilte opp dagen etterpå. Jeg hadde tatt på meg ekstra shorts. Det var ved Genesasjøen? Det var ved Genesasjøen, ja. Tatt på meg en ekstra shorts, jeg kan si. Og vi var faktisk mange gjester. Det var 250 gjester på den turen. Norske og svenske turister som var. Og jeg begynte å ta meg, og tenkte jeg skulle bade. Og så sier kona mi, du kan ikke bade, det skal være dåp her. Ja, men jeg må jo få lov å bade, sier jeg. Det er jo vann her, det er jo varmt, sier jeg. Jeg bare spøkte meg, for hun visste ikke om noen ting, vet du. Nei, gjorde du ikke, nei. Men så dro jeg av meg den ene shorts, vet du, og så stilte jeg meg opp i rekke sammen med noen andre som skulle løpes. Og da skjønte hun at det var en overgang. Ja. Ja. Og jeg kom ut i vannet, og den som, det var to stykker som foretok dåpen. Det var en som heter, hva kan det hette nå, fra Kanal 10. Nå stopper de opp. Edvard John var ja, med. Han, ja. Det er en fin kar. Ja, og lederen av Kanal 10 Norge-Sverige skulle foreta dåpen, ikke sant? Og jeg kommer der ut og så sier at du vil døpes, spør meg. Ja, jeg ønsker både bli frelst og døpt samtidig. Ja. Så de fikk sjokk, de vet jeg, ikke sant? Og ja, så skjedde jeg. Jeg ble døpt der. Og så endte det med at jeg gikk rundt der, og jeg skjønte ikke så veldig mye. Jeg ble veldig rar. Jeg gikk nesten i transe, kan du si, et døgn eller to. Ja. Men da opplevde du Guds nærhet sterkt da? Ja, jeg skjønte ikke så veldig mye ut av det. Det var en masse mennesker som kom og gratulerte meg. Men jeg levde liksom igjen. Jeg følte jeg var i. Ja. Men nok av det. Etter et par dager så reiste vi opp til Jerusalem. Ja. Vi kom opp på fredagen på sabbaten der oppe, og jeg måtte gå tidlig til sengs og legge meg. Jeg var så trøtt at jeg var helt utmattet. Så ser jeg det lagt meg, og så blir jeg vekt opp midt på natta. Og jeg ser på klokka er tre, vet du. Og det er en stemme som roper til meg. Gå til lobbyen, gå til lobbyen, eller gå til resepsjonen. Ja. Ja. Og det ble lyden vei bare sterkere og sterkere. Og jeg tenkte, det er vel Gud som kaller, tenkte jeg. Nå får jeg være lydig, tenkte jeg. Jeg får være lydig. Jeg kler på meg. Ja. Så sier hun, nei, du kan ikke, klokka er jo bare litt over tre, vi skal ha frokost klokka syv, kan du, jeg kan ikke stå opp nå, kan du. Ja, så sier jeg, der er noen som roper på meg, ikke sant? Og jeg tror det er Gud, så jeg skal være lydig. Ja. Ja, jeg kledde på meg og tok heisen ned, og klokka er kvart over tre når jeg kommer ut av heisen, og så blir jeg møtt med et kraftig lys når jeg kommer ut av heisen. Ja. Og rett foran meg, der står det en trapp. Og hvem andre tror du som står der? Der står Jesus. Flott, fantastisk. Han som jeg ropte på. Ja, utrolig. Og tenkte, nå blir jeg gal, Bernt. Det var ikke det jeg mente, at han skulle komme hit til Jerusalem, ikke sant? Det gjorde han virkelig. Ja, så flott da. Og jeg ble redd. Jeg ble veldig redd, og jeg begynte å gråte, og så begynte jeg å synge noen lovsanger som jeg alle synger. Det kom bare masse sanger ut av min munn, ja. Som jeg alle synger før. Så sier Jesus følger meg, så står han der han står i trappa. Det var så fantastisk det bildet jeg hadde, hvor han sier, nei, frykt ikke, for jeg er med deg. Ja. Og jeg kom meg ut fra heisen og videre bort i en sofa-gruppe, og jeg satt der, og jeg gråt. Jeg begynte å be. Jeg satt der lenge. Mm. Dette bildet jeg har av Jesus, det var det cirka sånn 45 sekunder. Og så
hvor jeg har det bildet foran meg, ja. Og han står fortsatt når jeg sitter der i sofaen, så roper han ut på nytt igjen, så sier han at gå ut, sier han. Ja. Og det gjentok seg en gang, og jeg skjønte ikke, i min naivitet så tenkte jeg, hva skal jeg ut og gjøre når klokka er 3:30 på natten? Det er jo mørkt ute, ikke sant? Det er ikke noe ensikt å være ute, ikke sant? Da roper jeg ut, kan du jo, midt inne i resepsjonen, så sier jeg, Gud, du må vise meg hva dette er for noe, jeg skjønner ikke dette, jeg skjønner ikke det. Så liten var jeg. Så plutselig så forteller han meg, ikke sant? Matteus 28, sier han. Ja, vel? Ja. Og Matteus 28 var noen vers 20. Det er misjonsforfatning, det. Ja, ja. Og jeg ante ikke hva det var. Ante ikke hva det var. Ja. Og så ble han borte. Ble han borte. Jeg fortsatte der, og jeg lovpriste Gud. Jeg satt og bad Gud for at han hadde hørt mine bønner, kan du si. Mm. At han hadde vist det for meg. Nå var jeg helt overbevist om at det var det rette valget jeg hadde gjort. Så fikk jeg jo lånt Bibelen til kona mi og lest, ikke sant? Som du slått på 20? Ja, det var misjon til faen. Ja. Og derfor ut og gjøre alle mine folk til mine... Det er det som er befalt de kristne, vet du. Ja. Amen, sier jeg. Vi har fått en åpen himmel i vårt hjerte, ja. For at vi skal gå ut og dele kjærlighet med alle mennesker. Ja. Ja. Men da dro dere hjem til Norge etter det, da? De dro hjem til Norge, ja. Og Jeg var veldig brennende, sprudlende i meg. Jeg ville at det skulle skje noe hele tiden. Ja. Sånn at jeg bestemte meg tidlig for at jeg skulle bli med kona mi på møte. For hun har gått i Betania Tønsberg. Ja, nettopp. Og da ble du med dit? Jeg ble med dit, og er fortsatt medlem i Betania. Og det opplevde du bra? Det har jeg opplevd bra. Så jeg vil si at Betania, det er liksom mitt hjem, kan du si, som kristen hjem. Men jeg, som sagt, jeg er rundt i alt som heter menighet. Det er jo bare én kirke. Ja, ja. Det er vi enige om, ikke sant? Det er bare én kirke. Ja, ja. Det er alle som elsker Jesus og følger ham. Det er Guds menighet. Ja, det er Guds kirke. Ja, ja. Om de er pinsevenner eller andre venner, det er helt uinteressant. Ja, spiller ingen rolle. Det er så bra det ble med i Betania. Det er en fin kirke. Men som sagt, jeg er rundt, og jeg ønsker å ha veldig mye erfaring. Hva er det som skjer i kristen Norge? Og det jeg konstaterer, det er veldig mye sovende menigheter. Veldig mye sovende menigheter. Det er, vi går inn, vet du, men vi går ikke ut. Nei, Det er det som er problemet. Vi går inn i menighet i stedet, og det er ikke bra. Og da tenker jeg tilbake på de ordene som Jesus sa til meg, kan du være det som går på misjonsbefaling, at de ufrelste kom ikke inn til menigheten. Vi må ut til folk. Vi må ut, det er helt klart. Som du sier, du startet dette her kapellet, dette her. Det er din måte med. Jeg flyr litt sånn gatelangs. Vi må gjøre det Gud vil. Det er det som er viktig. Ikke gjøre alt det vi selv vil, men det Gud vil. Det er da det begynner å skje i Norge, når vi gjør det Gud vil. Det er viktig å lytte, ikke sant, når Gud taler, kan du vite. Det er å være lydig. Ja, det er det der. Det var fantastisk å høre om. Det er ikke mange i dag som har møtt Jesus og sett ham med egne øyne. Det er ikke mange som har gjort. Men det fikk du gjøre nede i Jerusalem. Ja, det er jo virkelig. Og det er fantastisk. Det var så radikalt, altså. Det er en ubeskrivelig opplevelse, kan du si. Ja, det skjønner jeg. Jeg er sånn evig takknemlig at selv om det er bare halvannet år siden, at jeg får lov å være han, Guds barn. Ikke sant? Du og Paulus, vet du, dere møtte Jesus. Ja, det gjorde virkelig. Ja. Vi skal synge en sang, eller høre en sang. Det er Sembu på han. Det er jo en fantastisk kristensang, og den skal vi høre nå. Og det er med brødrene, det er Tore Haaland og Odd Jensen som synger der. Send du på han som heter Jesus Krist, som frelse kan og leger sjelens brist. Han som av Gud ble sendt til jorden ned. Send ut på ham, og se når du får fri. Send ut på ham, når hjelp du trenger til. Er dagen mørk, han lyser for deg vil. Når ringen ut, vei du kan øyne ned. Send ut på ham, som også da deg ser. Tvilen slipper tak, når tro på alle ting du mistet tak.
vil sende bud på deg. Og sjelen min han henter hjem til seg. Da aldri mer jeg trenger sende bud, for jeg er evig hjemme hos min Gud. Ja, Olav, du lever under en åpen himmel, og det er det som er saken. Det er det som er viktig i dag, å leve under en åpen himmel slik at vi hører Guds stemme og gjør det han sier. For da vi gjør det, da skjer ting. Gjør vår egen fornuft og følger den, da skjer ikke så mye, og så blir vi veldig slitne. Når du gjør det Gud vil, hører hans stemme og gjør det han vil, da får du overskudd, og da får du glede, og da skjer noe. Og du fortalte meg om noe som har skjedd med deg. Ja, altså, jeg er veldig opptatt av at dere kan si at jeg ønsker å ha den veldig direkte kontakten med Jesus hver dag, og leve med Jesus hver dag. Det er liksom det som jeg brenner for. Mm. Og det høres veldig rundt naivt ut, men jeg har veldig mye kontakt, direkte kontakt, ja. Og Gud taler direkte inn i meg, kan dere? Ja. Og da har jeg tenkt, alt, sånn, og det tenker jeg fortsatt en dag i dag. Sånn, vær lydig med det når Gud taler deg. Vær lydig. Sånn. For vi har vel en tendens til å utsette litt ting. Det passer ikke akkurat nå. Ikke sant? Og så kommer vel litt dette med frykt nå i det. Kan det være at du ikke gjør det? Men det hadde, så jeg har mange historier, men det er en spesiell historie hvor jeg hadde vært ute her. Det var i fjor sommer. Jeg hadde vært ute og drive valgkamp. Og vi hadde skulle til noen venner og slappe av litt. Men jeg var veldig trøtt og sliten. Jeg var veldig trøtt og sliten, så sier kone meg, nå må du hjem, og nå må du sove, du skal ut og drive valgkamp i morgen igjen. Og så plutselig så viser Gud seg for meg igjen, sånn, at jeg får opp et bilde av en person som springer bare sånn helt, ja, kan det være han springer bare og helt sånn meningsløst rundt omkring, vet ikke hva han skal gjøre, ikke sant? Men i nød, det er en person som virkelig er i nød. Og så viser han, ikke sant, du skal dra til Sandefjord, du skal dra til Sandefjord. Det sier Gud til deg. Ja, det sier Gud, dra til Sandefjord. Ja, men jeg er sånn, jeg prater med Gud, ikke sant, inni meg, så sier jeg, hva skal jeg sammen, jeg er jo så trøtt, jeg må jo få sove, ikke sant? Og han sier, gjenta det gang på gang, du skal til Sandefjord. Ja. Og kommer hjem og så sier, nå går du og legger deg til kone, ikke sant? Og jeg sier, jeg må ta en dusj først, kan jeg. Og det gir seg, lyden blir bare sterkere og sterkere, ikke sant? Reis til Sandefjord. Klokka er 12 på natta. Ja. Ok. Jeg sier, jeg reiser til Sandefjord, sier det kona min. Og hun var lite blid, for å si det. Hun var rett og slett rasende. Men så tenkte jeg, til slutt så ble jeg et sinne. Jeg og sier, hør her, sier jeg nå, Britt. Nå må du høre, ikke sant? Akkurat nå. Nå er jeg mer lydig mot Gud, overfor Gud, enn jeg er overfor deg. For å tilgi meg, kan jeg. Ja, og jeg bare slengte døra igjen, satt meg i bilen, kjørte mot Sandefjord. Og kom ned mot brygga, ned ved bryggekapellet der, ja. Ja, ved bryggekapellet. Ja, for det er en åpen plass for han der. Ja, Color Line opp, rundt der. Og der møtte jeg noen mennesker som sto og delte ut noen traktater, kan du si, for det var mye folk fra restaurantene, så kan du vet. Og jeg gikk rundt og delte ut noen traktater, og gikk rundt og leta litt i byen, kan du si, og se om jeg kunne finne den personen som jeg hadde. Jeg hadde et veldig klart bilde av den personen. Ja. Det skjedde ikke noen, klokka var nærmere halv til, så tenkte jeg, nå pakte de sammen, ok, greit. Det er kanskje ikke noe, så jeg er i ferd med å pakke ut. Der kommer det, så løper den personen over plassen. Kar rundt i 30 års alder, kan du si. Og så kom han løpende bort til meg, og så sier han, og peker han meg, og så sier han, tror du på Jesus igjen? Og jeg tenkte, er han farlig? Det var det første jeg tenkte på. Ja, jeg tror på Jesus, jeg. Da hadde han tydeligvis sett den plakaten, kan du si, hang oppe med noe. Ja. Ja, så sier jeg, du bør ikke være redd, sier jeg. Jeg er ikke full, og ikke har jeg noe stoff eller noen ting. Men jeg er helt desperat, sier jeg. Sånn. Ja. I løpet av en halv time, så er ikke jeg noe mer. Da har jeg tenkt å ta livet av meg. Ja. Da har jeg tenkt det. Og det skal jeg gjøre ved. Så dro han opp av lomma, viste meg det. Jeg er helt full av tabletter. Ja.
Og så tenkte jeg, å kjære Gud, hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Så sier jeg, hva er det som gjør det at du kan tenke deg å gå til det skrekken din? Mm. Jo, det var han kone hadde gått ifra han, og han hadde mistet barnet sin. Han var desperat, kan du si. Ja, så sier jeg at, kan jeg få lov å be for deg? Jeg kan bare være frelst deg dit, bare et halvt års tid, kan du. Ja. Men, kan jeg få lov å be deg? Jo, det var greit det. Og jeg ba en veldig enkel bønn for han, og så roper han ut, så sier han, stopp, sier han ikke den, du brenner meg levende opp i den. Og da skjønte jeg at han måtte være litt sånn demonbesatt, han var full. Og så ble han helt rolig. Og så spør han meg rett ut, så sier han at, hva er det som har bringt deg til ro, kan du si. Ja, så fikk jeg fortelle den historien min som jeg fortalte her i stad, og det, hva som skjedde med meg, kan du si. Og så sier jeg, kjære, så, ja, jeg har hørt om Jesus, ikke sant? Så begynte han å gråte, så sier han, jeg vil gjerne høre mer om den Jesusen, kan du si. Så sier han, vil du det at vi skal be for deg, så kan vi be en frelsesbønn, kan du si, for deg, kan du si. Ja, så sier han, det. Så dette her med familien, sier jeg, dette her, ok, det er Gud, den lille Gud som jeg har lært å kjenne, ikke sant? Han er rettferdig, kan du si, før eller siden, ikke sant? Så vil de brikken med dette her, med familien din og barn ditt, de vil falle på plass, det kan du si, ja. Jo, han hadde lyst til å bli frelst, kan du si. Så ba vi sammen, kan du si, så han ble frelst 2:15 på natta. Utover. Så flott! Det kom masse folk å stå ut, og tenkte, hva er det noen gærninger som står der ute? Ja. Og det vi gjorde, han er jo følt opp nå i Sandefjord, i en annen menighet der. Og han har kommet med kanskje i menighet der nede? Han har kommet med i en menighet i Sandefjord. Ja, så fint da, så fint da. Ja. Og den videre prosessen, dette er, det er lenge siden jeg snakket med nå, kan du si, men dette med kona og samboen og dette barnet, ikke sant? Mm. Det vil Gud løse for han, kan du si. Ja. Men det er sånn Gud bruker det, kan du si. Du vet, når Gud får ved livet våre, Så finner han løsninger som ikke vi har tenkt i det hele tatt. Ja. Det er det som er spennende. Ja. Du vet at i 1797, da går en ung gutt bort til Østfold på jorda og pløyer vårjorda. Ja, ja. Han heter Hans Nilsen Haug, du hørte om han, ja. Ja, ja, ja. Og han går og pløyer vårjorda, den velger seg svart opp bak plogen, og synger han, Jesus, din søte forening og smake, synger han. Lenges og trenges mitt hjerte og sinn. Riv meg fra alt som jeg holder tilbake. Og så kommer til andre verset. Kan du det? Nei. Det er flott, altså. Ja, jeg kan ikke. Da synger han meg. Hva mitt er, jeg gjerne vil miste. Altså en fullstendig overgivelse av Gud. Og da slår den hellige ånd ned så kraftig at unggutten bare faller på kne på pløksla, og så hører den Herrens stemme som roper, hvem skal jeg sende? Hvem vil gå for meg? Det roper Haug tilbake, send meg, eller send meg. Og mitt hjerte brenner av kjærlighet til alle mennesker. Og så går den ut til det fyr på hele landet, hører Guds stemme, følger Guds stemme hele tiden, og det skjer noe over hele landet. Fantastisk, det er det som må skje med oss kristne i dag. Vi må ikke bare gå inn i våre menigheter, men vi må gå ut og møte mennesker med kjærlighet. For det viktigste av alt ved Guds livet, det er kjærligheten. Og den brenner i våre hjerter fra himmelen, for himmelen er åpen. De første kristne, de levde jo etter dette. De elsket og led martyrdøden. Men de erobret hele Romerriket med Jesus. Og det samme må skje i Europa i dag. De kristne må ut, de må inn til Jesus først og møte han. Å få himmelen åpen og få hans kjærlighet og liv inn i sine liv, og så må de ut og møte mennesker. Og da blir det vekkelse. Da blir det vekkelse i Norge, det er ikke tvil, altså. Ja, vekkelsen må starte med deg selv, ikke sant? Den må komme med deg. Helt klart. Og det er der du må si, for det er mange mennesker som jeg snakker med rundt om, både kristne og ufrelse, ikke sant? Og sier, ja, det skal vel skje en vekkelse nå, ikke sant? Men den må begynne med deg selv, kan du si. Helt klart. Og det å være lydig, kan du si. Jeg er evig takknemlig overfor Gud at han vil bruke meg, lille meg, ikke sant? Men jo, hvem er det han plukker ut? Jo, Gud plukker ut personer som er villige til å gå. Han vil bruke alle som er små. Ja. Du vet, Gud står en stolt imot, men du ydmyker han nåde. Ja, ja, ja.
Og det å ha Gud som motstander, det er verste vi kan ha. Ja, ja, ja. Men når vi er ydmyke, da får vi nåde, og da blir himmelen åpen. Ja. Og da kommer han inn i våre liv med sitt liv og sin kjærlighet. Ja, det er fantastisk. Og da kan vi erobre verden. Ja. Vi må synge en sang til. En av de jeg liker aller beste, han teker ikke glansen av livet, det er en fantastisk sang. Det er en frelser som kaller på deg. Forstå kan for alvor du leve av, når han får deg fylla på veg. Det er brødren Rasmussen som synger den sangen nå. Han tek ikke glansen av livet, den frelser som kaller på deg. Stå kan på alvor du lever, når han får deg fylla på vid. Stå kan på alvor du lever, når han får deg fylla på vid. Du hører deg på andre røyster, som lover deg gull, grim og glans. Men ingen legg lys over vegen, som Jesus og kjærleger hans. Men ingen legg lys over vegen, som Jesus og kjærleger hans. Ja, som vi har sagt mange ganger, så er himmelen åpen. Himmelen er åpen. Og det har Olav opplevd flere ganger etter han ble kristen, at himmelen er åpen. Gud taler han hele tiden, og han gjør det Gud sier. For jo mer vi gjør det Gud sier, jo mer får vi åndelig hørsel. Hvis vi ikke gjør det Gud sier når han taler til oss, da blir vi døve. Og det er ikke bra å være døve. Vi skal være åpne og ta imot det Gud sier, og gjøre det han sier. Og da lever vi under en åpen himmel. Olav, du må fortelle mer om hva du opplevde med Gud. Ja, jeg sa vel ganske tidlig innleggsvis, ikke sant? Jeg hadde et medlemskap i den norske Arbeiderpartiet i 40 år, kan du si, før jeg gikk ut av det, og nå sitter jeg som leder for det nye partiet, De Kristne, i Vestfold. Jeg var så heldig at jeg fikk lov å drive valgkamp både i Vestfold og i Oslo, blant annet på Karl Johan. Mm. Og da møter du mange mennesker. Ja, det er klart. Mennesker. Det er en fantastisk arena jeg møter, og... Og vi stod der og delte ut valgmateriell, og så kom det mange og stilte veldig kontroversielle spørsmål. Mm. Og så ble jeg plutselig utfordret på tro. Ja. Det kom et ektepar på min alder, og så sier at de trykker på noe, det der med den kristne, men dere kan bare klappe sammen.
Nei, så sier dere, det må du velge selv, ikke sant? Jeg skal ikke påtvinge noen min tro, kan du si. Men ja, så sier dere, og spørte dere hvordan han hadde bringt meg til tro, kan du si. Mm. Så fikk jeg lov å fortelle dette her, historien min. Han må være fullstendig klar. Vi er fullstendig ateister. Vi er SV-folk, begge tro, kan du si. Ja, så sier jeg, jeg har full respekt for mennesker som har en annen politisk og religiøs oppfatning enn meg. Og det er greit, kan du si. Nei, og han, mannen, han var veldig interessert til å høre denne historien, kan du si. Og, men kona var veldig aggressiv, dro i mannen sin, så går vi jo ikke høre på denne vrøle hans, kan du si. Ja. Nei, han ville ha en brosjyre, så jeg sa, ja, du kan i hvert fall se det, ikke sant, så kan du se i forhold til det som dere står på. Ja. Og så spør han meg rett og slett, hva vil du gjøre med oss som artister, ikke sant? Jeg kan ikke, det er det eneste jeg, som jeg så det inn, det kommer alle tomme tilbake. Så jeg, jeg kan be jeg kort bønn for det, ikke sant? Så ba jeg veldig kort bønn for det, og kona ble rasende, hun sprang opp på gatagene, mens mannen sto, så sier han, det var veldig behagelig, og så forsvant de. Ok, tenkte jeg, ok, nå skjedde det ikke noe mer også. Så viser det, så kommer jeg tilbake igjen til Karl Johan uka etterpå. Så ser jeg en person gå, han hadde jeg sett før, kan jeg. Du så mange av de samme ansiktene. Men så kom jeg bort, sånn, vet du hva? Nå har jeg gått og letet etter deg i mange dager, vet du hva? Jaha, vet du hva? Den bønnen du ba for meg, kona mi, ikke sant? Det har gjort noe med kona mi og meg, sa han. Vi er ferdig med å finne Jesus. Amen, så flott, amen. Jeg, ja. Så bra da. Ja. Og sånn kan du, si, kan du få lov å være Guds redskap, kan du si, ja, og det er sånn Gud bruker det, kan du si, ja, ja. Og ikke det å tvinge på noen folk, kan du si, men vær den enkle, og gi dem det budskapet, når de er utfordret, ja, så la meg ikke stoppe, kan du si. Det må være lov å fortelle om den frelsen, hva jeg synes det har vært fantastisk, det jeg har fått lov å få opplevd det halvannet året. Jeg skjønner bare ikke hvor jeg har vært i 63 år. Nei. Ja. Og det er en fantastisk Gud. Vi har det, Ben. Ja, helt klart. Ja, det er det, ja. Det er å vandre med Jesus og være lydig, kan jeg si, og gå på dette. Det er helt fantastisk. Ja. Og Gud, vi snakket oss hele tiden, vet du, og det er det å være åpen for det. Ja, ja. Og være lydig og gjøre det han sier. Det er da livet blir spennende. Men vi har vel kommet litt inn i dette her. Det er noe som vi alle mennesker har. Vi har en liten frykt med oss, kan jeg si. Jeg må be det, Gud, mange ganger, sant? At å fri meg for den frykten, ikke sant? Den menneskefrykten, ja. Ja, så får vi, og det har vel sikkert du også erfart, ikke sant? Du får en indre styrke, kan jeg si, i deg, ikke sant? Når Gud taler råd til deg og til å si det du sier. Ja, ja. Ja, ja. Vi må det. Det. Sånn, ja. Og evangeliet skal fremover det. Det skal frem. Ja, og vi har jo de sterkeste kreftene på vår side. Ja, vi har det. For Jesus sa, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Var det du leste ned i Jerusalem? Ja. Meg er gitt all makt. Ja. Det er en fantastisk bevegelse. Ja. Han har all makt i himmel og på jord. Ja. Misjonsforholdet starter med det, og så slutter det med, jeg er med dere alle dager. Ja. Inntil verdens ende. Amen. Amen. Han som har all makt er med oss alle dager. Ja. Og da trenger vi ikke være redde for noen ting. Nei, altså, det er den vanlige hverdagen, kan du si. Altså, vi mennesker har vel levet slik at vi kan ha utfordringer, bekymringer, ikke sant? Ja, men ja. Det er veldig godt å tenke på at, ok, ja, jeg kan ha bekymring som alle andre, ikke sant? Men jeg kan gå til han og be om, ikke sant? Og så finner Gud løsninger. Lære oss til å stole på han, kan du si. Og det har hjulpet meg veldig mye. Du vet, hvis vi lever med han og hører hans stemme, da blir ikke hverdagen så vanlig. Nei. Ja, da blir hverdagen veldig originale. Ja, det er et sånt spennende. Jeg aner alle hvordan hverdagen min ser ut. Nei, kan jeg si, fordi at jeg har valgt å stå for seg for det at, ok, jeg lytter til Gud hva han sier hver ene etter jeg har sittet og lest i Bibelen på hver morgen. Kan og det, så viser han meg veien hver dag. Kan Og det er sterk lengst i folk i dag. Ja, det er det. Det er veldig... Jeg ble ganske god venn med Odd Børresen. Ja. Du hørte om han? Ja. Jeg fikk en til og med på et program om Kapell-prosjektet. Mm, mm. Og det var helt fantastisk. Og uka før han skulle intervju om dette prosjektet, så ringer jeg han for å minne om det intervjuet. Da. Og da er han på vei inn til Oslo, fra Tønsberg til Oslo, med seilbåt. Seil i to dager, for å foredage tre timer i Oslo. Og seil to dager tilbake igjen. Og da tar han midt på fjorden.
i mobilen. Mm, mm. Og så jeg husker du intervjuet i Brygkapellet til mandag klokka fem? Ja. Ja, sier han. Ja. Det husker jeg, og jeg kommer. Ja, amen. Jeg kommer. Ja. For du skjønner, jeg har ikke så mye imot vår Herre. Jeg har ikke så mye imot vår Herre. Ja. Men, sier han, men, jeg liker ikke folk hans. Jeg liker ikke folk hans. Nei, nei, nei. Men vår Herre er noe helt annet. Ja. Og sånn tror jeg mange har, ikke alt som du sier, de kristne er like bra. Nei. Men de har et forhold til vår Herre. Jeg tror det ligger nedfelt i oss mennesker, at det er en åndelig lengsel hos, hos alle mennesker. Helt klart, helt klart. Vet Fader Augustin sa det slik, menneskehjertet er urolig, sier han. Ja. Helt til det finner hvile hos deg og Gud. Ja. Og menneskehjertet er urolig inntil det finner hvile hos Gud. Og det har du funnet, og det inviterer vi alle til å finne. Da synger vi en sang. Det er Herre, gjør det stille i mitt indre. Herre, gjør det stille i mitt indre. Det har kommet mange profetier om at det skal bli vekkelse i Europa. Og noen sier til og med at det skal starte med Norge. Og det tror jeg kan være riktig, men da må én ting skje. Vi må ut av vår vante gange i menigheten og ut og møte mennesker. For kirken må alltid være i møte med mennesker. Vi må bringe budskapet videre, for kristendom er ikke masse teorier. Det er sekundært, teoriene er sekundære. Men liv fra Gud, det er det vi skal bringe videre, og det er det verden trenger å få møte i dag. Og det er som jeg sa i sted, det er en sterk lengsel i hele folket vårt etter å møte Gud. Og når himmelen er åpen, så er alle muligheter åpne. Og det har du opplevd, Olav, det har vi hørt om nå. Ja.
Ja, altså jeg tenker på dette her, dette med vi som er Guds barn, ikke sant? Dette å vise Guds kjærlighet. Guds kjærlighet er utrolig viktig. At vi kan vise i de nærmiljøene vi går, nabo, i byen, ikke sant? Det er viktig. Jeg hadde en episode her for halvannen uke siden, hvor jeg fikk en telefon, jeg skulle komme ned til Stokke, for jeg bor på Stokke, er delt i to. Om vi skal ordne noen papirer, og så ringer han, og så sier han og spør, snakker jeg med øverstkommandøren? Ja, så sier du, gjør det, kan du si. Men jeg har en over meg, sier jeg, ja, kan du si. Ja, sånn kan vi spøke. Men jeg sier, jeg må få spise middag først, kan du si. Så kom jeg ned. Spiste middag, og kona mi, jeg gikk inn og satte seg i stua, og jeg kom inn, og så begynte jeg å gråte noe veldig. Jeg begynte å riste. Og så måtte jeg sette meg i stolen. Jeg satt og gråt en 10-15 minutter faktisk, ja. Og der fikk jeg opp et veldig bilde. Og det er jeg, Jesus stod og holdt rundt meg, kan du si. Vi stod midt på Oljeberget. Midt på Oljeberget. Og der var det masse mennesker ned mot Østmunn, mot... og de var veldig redde for videre, kan du si. Men så stod og Gud, ikke sant, at roper Jesus ut til disse, at... Nå bør du ikke frykte noen ting, fordi at nå, jeg står ved de løftene jeg har gitt til deg. Jeg skal føde deg tilbake til det land som jeg har lovet deg. Og så er jeg borte. Og jeg roet meg litt, og så reiste jeg til Stokke og fikk ordnet dette her. Og jeg skulle innom et revisjonsfirma, og så kom jeg, det ringer det plutselig på døra, og så går jeg og lukker opp, og så... Så er det slik at jeg går på jakkemerket min, jeg går med det symbolet kan, som du ser her på jakkemerket, Norge og Israel, ikke sant? Og så lukker jeg opp, jeg har aldri sett personen, så sier han, Shabbat shalom, sier han, ja. Ja vel, vær hilset noe sånn, ja. Ja vel, og jeg hilste bare på han og saken og mer. Jo, så sier han det, jeg er palestiner, sier han, ja. Jeg er muslim, jeg bor rett på utsiden av Jerusalem, mellom Jerusalem og Betlehem. Men jeg er gift med en jødisk omne. Jeg er araber og er muslim. Ja, og vi pratet ikke noe med. Og gikk opp, og jeg skulle gjøre ferdig de papirene, og så skulle jeg til å gå. Så sier han forretningsføren, så sier han at den personen, og så peker han da på meg. Han ble frelst i Israel, kan du si. Ja, vel. Så spør den karen, han araberen, så sier han, hvordan skjedde dette her? Ja, så fortalte jeg historien. Og han brast og i gråt, og så slengte han seg rundt halsen min, og så sa han, og han skalv, og han skalv. Og så sa han, vet du hva jeg skal fortelle deg nå? Jeg har sånne opplevelser som du, sier han. Jeg drømmer om den Jesus som jeg bare har hørt om, ikke sant? Men jeg var han, ja. Og så sa han, jeg er ikke moden enda, men jeg vil gjerne høre mer om det du må fortelle meg om denne Jesusen, kan du? Så han kommer nå ned til dette senteret, og vi... prate med han. Så bra da, så bra da. Og det er sånn Gud bare leder oss og bruker oss, kan du si. Gud har planer hele veien, vet du. Hele veien har han planer. Og gå i de planene. Ja, og det er det som er så fantastisk. Du vet liksom ikke hva morgenen bringer, ikke sant? For Gud leder deg bare. Ja. Gud er med hver dag, det er jo så spennende altså. Og han legger regim for hver dag. Og jeg tenker tilbake litt, ok, som jeg sa innledningsvis, jeg visste faktisk ikke hva jeg skulle gjøre som pensjonist, ikke sant? Men nå har jeg fullt opp. Men nå er det ikke problemet. Nei, det er det. Jeg sier, i døgnet kunne jeg gjerne hatt 48 timer i døgnet. Du vet, med Gud blir det ingen pensjonister. Ingen blir pensjonister. Det er nye ting hele tiden. Ja, ja. For når Gud er Herre i hverdagen, da skjer ting hele veien. Det gjør det, det gjør det. Og når vi gjør det han vil, da får vi overskudd. Gjør vi egenvillig, blir vi slitne. Ja, da er vi nærmere slutten. Dette var spennende, Olav, å høre om dette. Ja. Og det er, jeg håper det gir en inspirasjon til alle som har sett på dette programmet her. Ja. Og la Gud bli herre i livet. Slik at vi hører hans stemme og gjør det han sier. For da kommer vekkelsen. Da kommer livet til Norge. Ja. Men til slutt må vi ta imot velsignelsen. Vi må ikke ha noen møter her på Visjon Norge uten å ta imot velsignelsen på Guds velsignelse. Den trenger vi. Ja. Og den er gammel. Ja. 3000 år gammel er til med eldre enn deg, den. Er like levende i dag. Like levende i dag. Amen. Og virksom i dag. Ja. Og sitter og hører på oss nå med åpent hjerte. Ja. Og tar imot. Ja. Så vil Gud velsigne deg og velsigne ditt liv. Ja. Amen. Herren, velsigne deg og bevare deg. Herren, la sitt ansikt lyse over deg
og vær deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin hellige fred. I Faderens, Sønns og den hellige ånds navn. Amen. Amen. Amen.